Ja, da er vi i gang med en ny liten videointervju her på Spartakus.no. Jeg heter da Terje Alnes, og jeg har fått med meg en gjest i dag fra Russland. Det er Arne Treholt. Velkommen, Arne. Takk skal du ha. Hyggelig å være hos deg. Ja, takk. Grunnen til at jeg ønsker å ha en liten samtale med deg, det er at jeg har sett at du har skrevet noen kommentarer om det som nå skjer i Hviterussland. Og jeg synes at disse kommentarene dine der var såpass interessante og nyanserte at ja, jeg ønsker at flere skal få høre hva du har å si og dine analyser om det som skjer i Hviterussland akkurat nå. Så du kan godt sette i gang. Takk for det. Jeg kan kanskje først si at jeg regner meg ikke som noen ekspert på Hviterussland. Nei. Men jeg har vært mye i Hviterussland de siste 25 årene. Jeg var der første gang i 1995. Og det var da omtrent på det tidspunkt da Lukasjenko overtok makta i landet. Det som kanskje ikke så mange er klar over i dag, det er at han var en opposisjonskandidat da han ble president første gang. Han kom med en bakgrunn fra landbruket. Han var sjef for en av de store kollektivbrukene i Hviterussland. Og han overtok jo da makta etter på en måte da det gamle lederskapet som hadde sittet der fra sovjettiden, og som jo i stor grad tilhørte det hviterussiske kommunistpartiet. Lukasjenko kom inn og var da som et frisk pust, og han overtok et Hviterussland som jo da var i en veldig dårlig forfatning. Det var 4 år siden Sovjetunionen var gått i oppløsning. Og det var mye sosial elendighet og nød. Og jeg tror vi må gi Lukasjenko den fortjeneste at han har brakt på en måte da Hviterussland fra å være et land som lå med knekket rygg, til å bli noe som kan minne om om ikke en velferdsstat i vår betydning av ordet, men likevel et samfunn hvor det har vært arbeid til alle, og hvor ingen lider sosial nød. Nei, jeg har jo lest at Hviterussland i dag har den høyeste levestandarden av de tidligere sovjetrepublikkene. Det er helt riktig at det er, og hvis du da ser på utgangspunktet her, og det er viktig også å ta med i betraktning, synes jeg, det er jo at han holdt en tale den dagen disse første store demonstrasjonene var i forbindelse med valget. Og der minnet han jo om at da han overtok, hadde en vanlig familie $10-20 om dagen å klare seg med. Det var lite mat, det var på en måte takket være da det man produserte ute på landsbygda. At matdiskene i Minsk, i byene, var fulle. Det var på en måte på gatene i Minsk var det ikke så greit å klare seg uten å bli antastet av tjuver og bander. Og han gjorde jo da et poeng av at han da fulgte opp dette med ro og orden, og 32 bander i røvebander, mafiabander i Minsk tok han da og fikk på en måte satt ut av spill ganske tidlig. Så slike ting er jo det man da kanskje husker ham for. Altså at han har skaffet landet en anstendig levestandard. Han har skaffet ro og orden. Og dessuten så har han gjort noe som ikke skjedde i nesten alle de andre tidligere sovjetiske republikker. Han har ikke tillatt en privatisering av den store industrien. Og han har heller ikke på en måte begynte å stykke opp og privatisere landbruket. Det gjør at Hviterussland har vært et land som har vært uten det oligarkveldet
som han for eksempel har sett i Russland, og den sosiale, det har også blitt opprettholdt et sosial, en sosial standard, alle har hatt rett til utdannelse og slike goder som vi i Skandinavia tar som gitt, men som ikke har vært gitt nå i de østeuropeiske landene etter at det ble endringer i styrelsessystem. Nei. Er det riktig på en måte å si at Hviterussland på en måte har vært drevet nesten som en sånn tidligere sovjetrepublikk da? På en måte, men altså, det er også klart at han har jo da han har jo tillatt på en måte da mindre privat virksomhet, som har fått lov til å blomstre også, og det er, så det har jo vært en form for, kan du si, avansert økonomisk system, sammenholdt for eksempel med det som var i sovjettiden, slik jeg opplevde det. Og det, så vidt jeg kan se, så har det fungert veldig godt, og når jeg da, for eksempel det som jeg sa, jeg var i Minsk og i Gomel, som er en av de andre store hviterussiske byene, kommer tilbake nå, la oss si, for en par år siden, det blotte øyet kan man jo se at det har skjedd en liten revolusjon. Om dette her er Lukasjenkas, dette er selvfølgelig ikke Lukasjenkas fortjeneste alene, men dette har jo da også skjedd under hans styre. Og jeg synes nok det at når for eksempel VG på lederplass i dag sier at dette har vært et vannstyre, så tror jeg ikke det at det er en helt riktig beskrivelse av forholdene. Nei, det er jo den gjengse melodien vi hører om Hviterussland, at det er liksom, ja, Lukasjenko, det er jo da Europas siste diktator og så videre. Og det er jo gjentatt hver eneste gang det kommer noe i media om Hviterussland nå. Men ok, Lukasjenko hadde sikkert god støtte og var veldig populær da tidligere, men i dag, hvordan vurderer du hans popularitet i dag da? Jeg tror at, og det viser jo for så vidt en del av de demonstrasjonene som også har vært den siste tiden, at han har jo fortsatt betydelig støtte, la oss si, hos sine kjernevelgere. Det vil si at går du utover på landsbygda, så er det klart at han er deres mann, som Per Borten, for å trekke en sånn parallell, var det i Norge i mange år blant bøndene utover på landsbygda. Han har jo også sine kjernevelgere blant en del av de eldre, blant veteraner og alle de som på en måte har nytt godt og har sett den velstandsutviklingen som har skjedd under hans tid. Men det er klart at når det gjelder ungdommen, så viser jo de voldsomme demonstrasjonene og det omfanget de har fått. Det viser jo at han er jo i ferd med å miste grepet, eller har allerede for lenge siden mistet grepet på en veldig stor del av befolkningen. Jeg tenker at hvis du er en ungdom født og oppvokst i Hviterussland, så har jo du bare opplevd Lukasjenko. Han har vært der alltid. Og det har skapt en sånn tretthetsfaktor, og det er klart at psykologisk også. Uansett hvilket land du måtte være hjemme, du kan jo gjerne se på Angela Merkel i Tyskland, hun har jo sittet sin tid hun også, og det er vel i dag ikke den helt store entusiasmen rundt henne, selv om hun da selvfølgelig fortsatt er veldig respektert og har sin støtte i befolkningen. Men her blir det jo litt annet. Det er klart at mange føler jo at det som nå skjer, det tar jo litt lokk av trykkokeren, og så så skjer en utvikling som er veldig ukontrollert i øyeblikket. Det er jo, ok, et valg har nettopp vært, og Lukasjenko påstod han fikk 80%, mens opposisjonskandidat fikk 10%. Det er vel, altså hvis du skal bedrive valgfusk, så virker det jo helt sprøtt å si at du fikk 80% av stemmen. Det hadde vel kanskje vært lurere å sagt at du fikk, la oss si, 52%, da. Kanskje noen flere hadde trodd det. Men hvis du skal bare gi en sånn røffelig anslag, hvor stor oppslutning prosentvis tror du Lukasjenko faktisk har, hvis det var et fritt åpent valg i dag? Du, jeg vil ikke gi meg ut på noen gjetninger. Det er mange som spår for tiden, men hun som da var motkandidat her, hun er jo sikker på at hun hadde et flertall.
Jeg er enig med deg i at hvis man først skal jukse, så kunne man ha jukset slik at det hadde virket litt mer rimelig. Men 80%, det har han. Han hadde det kanskje en tid, men i dag er det klart at situasjonen er totalt endret. Men det som også skal tas med i betraktning her, og det jeg leste akkurat nå, en veldig interessant artikkel som jeg har fått fra en av mine venner i Minsk. Og det gir jo et mye, mye mer nyansert bilde av hva som har skjedd også i forbindelse med demonstrasjonene, enn det som selv jeg med min fantasi kunne klare å forestille meg. Men der blir jo dette betegnet egentlig som, dette er ikke en roserevolusjon, men det har vært det som har skjedd, det har vært en internettrevolusjon. Som jo egentlig da har vært styrt fra, i stor grad fra Polen, gjennom da et internettsted som heter Kanal, og det er da på denne kanalen, eller på denne kanalen som da har vært en lukket kanal som det ikke har vært så lett å bryte seg inn i, så har da det blitt gitt, de har fått en veldig oppslutning ved det at de nå i lengre tid forut for valget kjørte da en propaganda som gikk på styrt Lukasjenko, og også nå i forbindelse og bare negative bemerkninger rundt da hans regjering og hans person. Og så har det da også under demonstrasjonene egentlig har denne telegramtjenesten blitt brukt til å gi egentlig råd og instrukser til de som da var tilsluttet kanalen. Og det har da det har gått på alt fra hvordan man skulle beskytte seg mot tåregass, at man skulle kle seg med tanke på at det kunne skje litt av hvert, og også i neste oppgang hvordan man skulle lage Molotov-cocktailer. Hvem er det som står bak den kanalen der da? Jo, det er egentlig da faktisk polske. Det er altså da den polsk TV som står bak dette, og det er da en og det er jo det er oppsiktsvekkende det som kommer fram i denne artiklen, og de sier at de som har laget dette er da en opprinnelig som tok initiativ til dette, var en 19-åring fra Hviterussland som fikk sin internettkonto sperret av. Og så reiste han da til Polen, og han bygget ut da en kanal etter denne type, som i dag, før da demonstrasjonene satt i gang, så hadde han fått en oppslutning på ca. 100 000 abonnenter. Og den har da i løpet av de siste ukene øket til opp til 1-2 millioner. Ja, riktig. Du har i en av dine kommentarer så har du skrevet at disse såkalte spontane demonstrasjonene, da, de er faktisk nøye planlagt, skriver du. Ja, og det, provokatører er hentet inn fra andre land. Ja, og det bekrefter egentlig det som nå, de siste informasjonene som jeg har fått fra flere hold, innbefattet også da direkte fra Minsk og Hviterussland. Mm. At dette har vært mye mer organisert enn det man hadde tenkt seg på forhånd. For eksempel, det påstås da, og det kan ikke jeg gå god for, men det påstås at i forbindelse med demonstrasjonene på søndag, så ble det gitt klare ordre om hvilke veivalg som skulle gjøres, hvordan demonstrantene skulle oppføre seg, og det fikk de jo direkte inn på øret da. Ja, riktig. Så de har fått, og de fikk instrukser på denne telegramkanalen, faktisk flere ganger i løpet av minutter, ifølge det som nå hendes. Så da er det jo det spillet her på en måte som blir kalt for forsøk på fargerevolusjon da. Ja. Altså det er jo reell misnøye folket selvfølgelig, men så er det samtidig utenlandsk infiltrasjon og, la oss si, manipulasjon da. Det er klart at du får ikke til en sånn masse tilslutning hvis det ikke er et politisk og sosialt grunnlag for det. Men her er det også klart at det har vært andre kretser inne i bildet, og jeg må jo si at ut fra mitt tidligere kjennskap til
hviterussere, så har jeg liksom aldri tenkt meg muligheten for at de i løpet av en time eller to skulle bli en slik massemobilisering. Mm. Og når den har kommet, så er det klart at i bunnen ligger det at det er misnøye, og at man ønsker endring. Men altså det som da det blir oppfordret til på denne kanalen for eksempel, og som da nå er blitt sett da, av i sluttfasen av kanskje 1,5 millioner mennesker, at de da skal lage, de hadde jo håpet om det, slik det fremgår av det som jeg nå har sett i løpet av den siste tiden, så var det jo lagt til rette for en revolusjon allerede i begynnelsen av denne, i startfasen av det som da var på en måte presidentvalget og det som da fulgte etter. Mm. Og det er klart at i denne situasjonen, og det tror jeg også, det er vel ikke noe, det har jo skjedd mange ganger tidligere også, at politifolkene, de er jo også her blitt, dette er berettigede demonstrasjoner, det er klart det er det, men det er jo også slik at det som betegnes nå som fredelige og da rolige demonstrasjoner i for eksempel vestlige media, det er jo ikke ubetinget riktig at situasjonen skulle være den at la oss si politifolk begynner å delge løs på da demonstranter med køller uten at de kanskje har blitt provosert til det. Det er jo også en del av helhetsbildet som man ikke må glemme i denne sammenheng. Og dermed så får man jo disse bildene av blødende demonstranter og alt det som følger i kjølvannet av det. Jeg sier ikke at dette er at dette berettiger den unødvendige voldsbruken som skjedde, men altså skal man se på dette bildet innenfor en helhetsramme, så er man nødt til å ta med også da en del faktorer som det ellers ikke overhovedet blir lagt vekt på. Jeg er jo litt opptatt av dette her storpolitiske spillet oppi dette her da. Altså, Hviterussland ligger nå som en slags siste buffer da, mellom NATO eller EU, egentlig NATO og Russland, ikke sant? Hviterussland ligger der som, det er vel det eneste ikke-NATO-medlem som ligger nå mellom NATO og Russland. Det var jo han Lavrov da, utenriksminister i Russland, han anklaget nylig EU for å utnytte interne motsetninger i Hviterussland i en geopolitisk spill. Ja, og det mener jeg at han har, der har han jo åpenbart et poeng, når altså da EU allerede kort tid etter valget sier at de vil i stedet for å gi 53 millioner euro i støtte til hviterussiske myndigheter, skal dette da gå til opposisjonen. Jeg må jo si at hvis du skal legge vanlige mål til grunn, så representerer jo dette en helt klar innblanding i indre anliggender. Og jeg tror at det er et veldig farlig initiativ å ta i en situasjon hvor det er så mange interesser i spill. Klart, hvis du ser på forholdet til mellom Hviterussland og Russland, de har samme språk, de har samme, mye av den samme kulturen. Det er hviterussisk industri er veldig vevd inn i russisk industri, det har jo å gjøre med sovjettiden. Og det er store oljeraffinerier som da raffinerer russisk olje. Og alt dette bare understreker at jeg tror ikke Russland sånn uten videre vil se på at du kan si det som du betegner som en sikkerhetspolitisk buffer i forhold til Vesteuropa, at den bare blir borte. Her er det mange, mange interesser på spill alle veier. Og det er klart at for Russland så vil det for, hvis nå det skulle gå slik at Hviterussland skulle søke en tilknytning til Vesten, så vil jo da dette russiske komplekset om omringning virkelig være der igjen for fullt alvor, med at det også da
NATO ryker kanskje helt inn til den russiske grensen mellom Russland og Hviterussland. Det gjør det nok da. Det er mange ting her. Det kommer også inn dette med for eksempel nå tanken om samarbeidet med Kina kommer inn i bildet her. Veldig mange interesser som står på spill. Og det er klart at hvis nå man ser dette i et historisk perspektiv, så skal man ikke være helt blind for at Polen har sine helt spesielle interesser når det gjelder Hviterussland. Det er mange i Polen som leker med tanken om å på en måte gjenopprette da et polsk-litauisk storrike, som da omfatter ikke sant, ikke bare disse to landene, men også de baltiske landene og Kaliningrad, russisk enklave, og også da Hviterussland. Ja, nå er jo hun opposisjonslederen, hva så kaller hun da, Svetlana Tikhanovskaja. Hun er jo nå i eksil i Litauen. Hun er i eksil og tilfeldigvis i Litauen. Ja. Og så, egentlig spørsmålet, hvem er egentlig opposisjon? Hvem er de? Hvem representerer de? Hva står de for? Det er jo det som er veldig uklart, og det er en del av opposisjonen har jo egentlig nå, eller hun som da var president, hun krevde da at Lukasjenko skulle gå av, at det skulle bli nye valg, og særlig lengre har det ikke kommet. Men altså det som også er veldig interessant, det er jo at opposisjon, eller det som utgir seg for å ha vært opposisjon, som har jo inntil disse demonstrasjonene her, har vært et isolert fenomen i hviterussisk sammenheng. De har aldri hatt noen spesiell oppslutning. De har jo for eksempel et program som da de nå har holdt en litt lav profil med, men som jo ble offentliggjort her nå nylig på hviterussisk fjernsyn. Hvorvidt dette er 100% riktig, det vet jeg ikke. Men det innebærer jo blant annet at man da innen 2030 skal søke medlemskap i EU og i NATO. At man skal legge til rette da for en løsrivning fra Russland også når det gjelder språk og kultur. Og også at man da skal sette i gang en omfattende privatiseringsprosess. Det er vel noe som Russland ikke kan sitte og se på skjer? Nei, jeg tror det er vanskelig, så langt så har jo, det er klart at hvis du ser på det som har skjedd nå de siste årene, så har jo Lukasjenko ført en veldig uavhengig, eller en relativt sett, veldig uavhengig utenrikspolitikk. Mm. Han har jo ved gjentatte anledninger, nei, det har jo skjedd hvert år ved årsskiftet, at han da har hatt tøffe forhandlinger med Russland når det gjelder leveranse av olje. Han har jo fått olje fra Russland til sterkt subsidierte priser nå gjennom alle år, og det har jo vært noe som har hjulpet også han og også hviterussisk økonomi ved at han har videresolgt en del av denne oljen i verdensmarkedet til høyere priser enn det han kjøper for, og det har jo vært en direkte inntekt for Hviterussland. Og han har jo også da utfordret russerne på en slik måte. Hallo, jeg har mistet deg. Nei da, jeg er det. Ja, men jeg fikk nå, jeg kan bare fortsette å snakke, jeg er bare Zoom foran meg nå, men det går sikkert bra. Ja, jeg hører det godt, tror jeg. Men det har åpenbart vært en stor irritasjon i Russland, men det har man på en måte da levd med. Og det har jo også vært irritasjon at han da på en måte har fridd litt til de vestlige landene, og særlig da EU og USA. Hvordan de nå vil forholde seg, det blir veldig interessant å se. Og det er klart at hvis Lukasjenko mener at man skal ha noen sjanse til å overleve, så tror jeg det at han må på en måte få en eller annen form for direkte støtte fra Russland. Jeg tror ikke det vil skje i form av noen militær intervensjon eller noe i den gaten, men at
at de her står overfor et utrolig vanskelig valg, det helt sikkert. Du har jo også sagt i en av disse kommentarene dine at EUs linje nå, det innebærer i realiteten støtte til en ikke folkevalgt regjering. Det er jo på en måte det de legger opp til nå, det er jo litt den samme som de har gjort i forhold til Venezuela, hvor de jo har da på en måte, de aksepterer ikke den sittende og valgte, og det som er den valgte, de bestrider jo da riktigheten at han blir gjenvalgt, men de gir jo da sin støtte til å anerkjenne Guaidó. Og det er mulig hvis de skal legge opp til en tilsvarende på en måte parallellkjøring nå i forholdet til Hviterussland, og det kan lett bli situasjonen, så blir jo det blir litt annerledes enn at dette skjer på den andre siden av jordkloden. Altså. Ja, men hun, Svetlana Tikhanovskaya, ja, hun er jo ikke noen politiker i utgangspunktet, har jeg skjønt. Nei, det var jo mannen hennes som da var, mannen hennes var jo egentlig opprinnelig presidentkandidat, og da han ble arrestert. Så kom hun inn som et alternativ til han. Men det virker jo nå som at hun havnet i veldig dårlig selskap bort til Litauen, da, fordi at det var jo nettopp nå hun var avbildet sammen med den franske filosofen Bernard Lévy. Ja. Han har jo en veldig tvilsom bakgrunn. Han var jo en av de som virkelig ivret for at Frankrike skulle engasjere seg militært i Libya, ikke sant? Han har jo vært... Det var det kallet navnet Mørkets fyrste, denne filmen. Altså, han har jo vært overalt der hvor det har vært tilløp til roserevolusjoner eller militære intervensjoner. Han var jo også i forbindelse med Kiev og Maidan, og jeg synes det at hvis man skulle være i tvil om egentlig hva som måtte være det politiske opplegget til hun Tikhanovskaya og kretsen rundt henne, så er det jo å legge opp til en voldelig omveltning og en roserevolusjon, eller da i det jeg vil kalle en moderne internettrevolusjon i Hviterussland. Du har jo også sagt at du anser det som en liten mulighet at Putin faktisk kan fungere som en mekler her. Ja, jeg vil jo tro det at hvis det er noen som skulle kunne snakke med begge parter her, hvis man da tenker på den hviterussiske regjeringen og EU, så måtte det vel være Putin. Det er jo både Macron og Merkel har jo vært på telefon med han, og det har jo også etter hvert vært ganske tett kontakter med Lukasjenko. Så det som kommer til å bli avgjørende nå, tror jeg, er hvordan for den videre utviklingen her, er jo hvordan nå da Putin vil gjøre sitt neste trekk, tror jeg. Men hvis han Lukasjenko forsvinner, da, så er det andre folk i det eksisterende statsapparatet som kan gå inn og finne seg et kompromiss, eller? Jeg tror at det som vel kan være, det er jo mange scenarier som her kan tenkes. Det viktigste må jo være at man kommer ut av dette nå i første omgang uten at det blir spilt blod. Mm. Og da tror jeg at på et eller annet tidspunkt så må opposisjonen og representanter for den nå sittende regjering begynne å snakke sammen. At det kanskje da blir enighet om at man i løpet av en tid legger til rette for nyvalg, og da nyvalg hvor det er mulighet for å føre en valgkamp hvor alle nyanser, også hva opposisjonen i realiteten står for, kommer fram. Og så må man da også bli enige om en, kan du si, en verdig retrett for Lukasjenko. Det tror jeg også vil være en nødvendig del av en slik pakke. Ja, det spørs jo hvor mye politisk intelligens han har igjen da, så han kan jo kanskje få et asyl i Russland. Vel, altså jeg tror ikke at noen, og det har jeg også forsøkt å få fram i det jeg har skrevet til nå, jeg tror ingen skal undervurdere på en måte
Lukasjenkas luktenese og Sunne Bondevet. Hvorvidt han vil være for sta og uavhengig nå, og at han er på en måte, at han har sittet så lenge på ved makta, at han ikke på en måte har mistet litt av den luktesansen han har hatt tidligere, det kan være. Men jeg håper jo for Hviterusslands skyld at det fortsatt er litt igjen av den. Det er veldig spennende å se nå fortsettelsen. Jeg regner med at bare i løpet av noen få dager så vet vi veldig mye mer da. Altså, det virker jo ikke sånn at, det er jo sånn at oppslutningen om demonstrasjonene øker. Er det riktig å si? Altså, det er så vanskelig å si sett sånn på avstand, men det er klart at det var veldig store manifestasjoner i forbindelse med det som var situasjonen like etter at valgutfallet var klart. Og det ble bekjent gjort at Lukasjenko hadde fått 80%. Det førte nok til en viss grad av spontane demonstrasjoner i den forbindelse. Og det på søndagen, nå sist søndag, var det jo, det er jo litt forskjellige oppgaver her, men at det har vært mellom 100 og 150 000 som var jo demonstrert ute i gatene, det er vel riktig. Og da er det jo spørsmål om det er rom for å øke så mye mer i et land som ikke er så mye større enn Norge. Nei, riktig. Ja, nei, men greit, Arne. Det var veldig gode synspunkter du kom med, og nyansert synes jeg også da. Altså, det er interessant å høre det du sier om at mye av dette her som skjer på gatene, det styres faktisk da fra Polen. Det er det som jeg synes det er lagt fram ganske overbevisende materiale på nå, eller opplysninger om nå, og jeg kan ikke stå inne for 100% om dette er korrekt, men at dette er en veldig viktig del av bildet, og at man da her egentlig i Hviterussland for eksempel snakker ikke bare om at dette ikke er en roserevolusjon, men dette er en skritt videre enn til roserevolusjon. Dette er en telegram eller internettrevolusjon. Eller forsøk på det. Eller forsøk på det, ja. Men de har jo, jeg må jo si at hvis dette har vært et bevisst opplegg, så har de jo lykkes allerede ganske langt på vei. Absolutt. Ja, men tusen takk for dine betraktninger, Arne. Det drypper nok flere kommentarer for deg nå i dagene som kommer, for du følger vel med, går utifra, fra din posisjon der borte i Russland. Jeg vil gjøre det, og jeg har jo også ganske rik tilfang til informasjon. Jeg har jo folk som jeg har kontakt med i Minsk, gamle venner, og også da i Gomel, og likeledes i Kaliningrad har jeg gode kontakter, og det er jo også veldig mye å suge opp her i Moskva. Ja. Nei, men kjempeflott, Arne. Jeg sier tusen takk for en hyggelig prat med deg. Mange takk skal du ha for en hyggelig prat. Jo, takk.